Hei. Guess what? Jeg er på vei til jobbintervju. Det mest skummeleste med det her er at de som kontaktet meg, det var noe feil med serveren deres eller noe, så de hadde ikke fått lest CV og søknad. Men jeg hadde sendt meg en attest fra når jeg jobbet på Gol, og de ble interessert ut fra den, virket det som. Men jeg gleder meg veldig. Jeg håper jeg får den jobben her. Så ja, jeg har fått jobbintervju nå, og så har jeg fått et jobbintervju neste uke. Så det blir veldig spennende. Jeg har hatt med Gantt-genseren i dag, bare for å liksom virke litt ekstra ordentlig. Gruer meg som bare det. Våkna i dag med tidenes luftkul i magen. Jeg var så nervøs. Bare sprang på do, ikke sant? Dere vet hvordan det fungerer når man er jævlig nervøs for en ting. Så sånn startet morgenen min da, for å si det sånn. Jeg har spist et eple. Det var det eneste jeg fikk i meg. Og i morgen så skal vi til Liseberg! Alle liksom drar til Liseberg for tida, og jeg vil også det. Jeg skal også til Liseberg. Jeg skal eie Liseberg. Jeg skal ta alt. Nei, jeg skal ikke ta alt. Det som ikke er skummelt skal jeg... Oi. Gikk det bra, eller? Ja. Jeg skal ta mye skumle ting. Fordi jeg har en liten frykt for berg- og dalbaner, selv om jeg synes det er gøy. Ja, greit. Vi snakkes etterpå. Jeg skulle ønske dere var her og kunne ønske meg lykke til. Jeg er ferdig nå. Det gikk så bra, dere. Hallo. Det gikk så ekstremt bra. Det var så hyggelig. De som jobbet der var så hyggelige, og jeg fikk jernteppe en gang, og det sa jeg. Nå fikk jeg litt jernteppe. Ja, men du har egentlig forklart det, så det går så bra, sa de liksom. Det var sånn... Jeg gikk derfra, så var det bare sånn at jeg ville bare... For det gikk så bra, liksom. Jeg har vært på 2 intervjuer i hele mitt liv. Dette er mitt 3. intervju. Jeg var så nervøs. Ok, nå er jeg ferdig. Nå skal jeg ringe Michelle. Fordi vi skal ut til Halden etterpå. Så jeg skal ringe og høre når de er i Oslo. Jeg må bare pakke baggen min, så skal jeg møte henne. Så skal vi til Sverige i morgen, fy faen. Jeg er så glad. Jeg er så glad. Jeg er så ekstremt glad for at det intervjuet gikk bra. Og jeg var så urolig. Jeg var så redd. Og det var mange unge som jobbet der. Og det synes jeg var veldig gøy. Og så er det så positivt, fordi at det er en idrettsbarnehage. Som vil si at de er jo fryktelig mye i... Form og aktivitet hele tiden. Og det finnes jo ikke noe bedre. Jeg elsker jo å være i aktivitet, og jeg er jo så hyper, og jeg kunne ikke fått en bedre jobb, liksom. For det første kan jeg være i aktivitet hele tiden, eller ikke hele tiden, men veldig ofte. Og for det andre så kan jeg jobbe med unger. Og det kombinert er jo bare toppen, liksom. Fy faen, jeg er så glad. Ok, jeg må ringe Ingunn og fortelle dette. Michelle har gledet seg veldig til å hilse på dere. Er det noe du har lyst til å si? Nei. Nei vel. Er det noe du har lyst til å si? Oh, ja. Nå skal vi finne oss litt mat. Jeg er dritsulten. Jeg har stemt for McDonald's. Hva stemmer dere for? Mat. Ja, men Michelle, du er jo ikke klein, du. Hvorfor later du som du er det? Nei, vi er på plan 2. Eller det står det der, hvertfall. På den oransje. Jo, det gjorde jo det. Kommer vi oss ikke ut nå, da? Nei. Vi er fanget! Hun sier Ash to Fridays. Det er gaten der, Michelle. Alt. Ja, det er faen heller. Jeg visste at det var mye galt med deg. Jeg visste ikke at det var så mye galt med deg. Vi finner ikke ut av hvor vi skal spise. Hvor vil du spise den da? McDonald's? Egon er jo en klassiker da. Nei, der er det ikke. Jeg vil ha varm mat. Her stod jeg og så på gay-paraden. Den gikk oppover her. Det er noe av det feteste jeg har sett på hele mitt liv. Den var til 50 min, faktisk. Det verste jeg vet, det er sånn her å sitte og spise med folk ute. Fordi at jeg er sånn, med en gang jeg er ferdig å spise, så vil jeg gå. Kan vi gå? Skal vi på Outland? Jævla nerder. Nerd! Det eneste jeg skal... Jeg har mission. Jeg skal finne Nemi der inne. Da er jeg fornøyd. Sunshine! Jeg vet ikke hvorfor jeg går i sånne bukser, for du ser til og med de svarte hårene mine på leggene. Det er sykt nasty. Helt nederst har jeg svarte hår, fordi det er der jeg skjever meg mest. Men oppover har jeg ikke svarte hår, jeg lover. Sånn ser. Skal vi spørre om det koster med en sånn? Det er ballongsverb, det er kult. Hvordan er det å være så høy? Ganske fint. Er det dårlig luft der oppe? Nei. Alle tror det, men det er ikke.
Har du hørt før? Ja. Hva faen? Man bare løfter de opp, og så bare sånn, skal kjenne. Ja. Jeg ikke vant til denne luften. Outland. Nå blir dere fornøyde. Jævla nerder. Jeg har lyst på den der på rommet mitt. Sykt kul. Eller en sånn. Oh my god. Oi, nå holdt jeg på å gå opp på den. Oi. Hei, du har bare et spørsmål. Har du en Nemi? Nå skal den se hva vi har her. Hvor ligger det? Nemi, Nemi, Nemi. She's the best. Jeg har lyst til å begynne å samle på bøkene hennes. Hun har vært inne her, hun karakteren. Jeg må finne nerden her. I got bitches pull up and get it. I got niggas that's counting the dish. Say you make it a lot, you won't finish in the paper. Yeah! Pass it for granted. You nigga pull up your band. When we kill it. Du lå og hvilte haka på peppene. Da måtte jeg jo ta det på My Story til og med. Nei! Nå er det 4,500 som har sett deg. Takk, jeg gleder deg også. Nå er vi fremme på hytta. Hyggelig. Åh, hadde vi bare hatt vaskemaskinen, skulle vi faen meg hengt opp klær her, og ja da. Jeg har kjøpt kjole. Jeg må bare ta en mini-hål her. Men, åh, herregud, det er så teit. Er ikke den fin? Jo, og så er den hull i ryggen. Michelle bare, er ikke det litt kort? Jo, men sånne kjoler er litt korte. Fritt var den største senga. Koselig er det da. Og det var den senga du snakket om, eller sofaen. Og der er det en seng. Og der er det dass. Skal jeg sove der oppe, var det dere som var planen? Får jeg ikke lov å sove her nede? Får dere seng med oss? Ja. Everybody loves each other! Og så har vi rosa kaffetrakter. Grusom. Vi må få inn litt lys. Let it go, let it go. Oi, det ligger pålegg her. Og her levde Nelly lykkelig alle sine dager. Å, jeg må opp igjen nå, altså. Det er sopp her. Så vi blir høye på kleinsopp. Oi, den svei jeg også. Here I stand, oh, here I am. Anymore. Let it go. Let it go. Nabovarsel. Jeg blir kastet ut sikkert. For høy synging. Hva skal jeg slenge fra meg drittet da? Jeg tror jeg bare sover i stua. Nykne hanky spanky. Det orker jeg ikke høre på. Masse, masse, masse. Masse, masse, masse. Masse sex. For så mye hår i Eva. Fy faen, snakker vi nerd eller? Sko med Pokémon på! Herregud, hvor gammel er du? 12? For enkelte er av drømmedama, for andre så er av... Hva gjør du i mitt liv? Kom deg ut av det. Er det strøm der inne? I need power! I need my daily basis of social media! Oh, der er jeg. Stakker, de må jo tro jeg er slitsom hele tiden i den. Så er godteri mitt der borte. Sånn, jeg kjøpt meg vann for faen seg her. Jeg dreit i å kjøpe cola, så kjøpte jeg vann. Hva ga på meg? Da har jeg ikke noe mer igjen. Vi skulle egentlig bare på butikken for å kjøpe engangsgrill og pølser og shit. Men så trengte jeg snus. Vi bare, ok, men da bare tar vi oss en tur til Sverige. Det tok jo 5 minutter å kjøre hit, så fy faen jeg misunner dere som bor i Halden, ass. Kan jo handle hele tiden i Sverige. Så nå skal jeg kjøpe snus. Og godteri. Så vi skal grille etterpå, det gleder jeg meg til. Er det ekte? Ja. Er det ekte pistol? Ja, det softgun pistol. Åh, det softgun. Jeg trodde det var sånn kule, så du kunne drepe folk. Pill og bue. Jeg trenger påfyll. Hallo! Jim! Jeg trenger påfyll! Hallo! Hører du ikke jeg ringer på deg? Jeg trenger påfyll! Det var jævlig rå! Gjett hvem jeg skal prøve å bli sponset av, da. Classy walk. Fun snaps. Åh, det er sånne her pow pow kina putter, er det ikke? Når jeg var liten så synes jeg alltid sånne her var så morsomme. Blup, blup.
Det som dricker sånn, ja, det likte best med tre. Fire liksom. Det fin. Jeg skal ha meg en sånn rosa. Bare ting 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 der der der. Å, drone. Se. Det bare 15.800. Shit. Det med innebygd kamera da. Da skjønner jeg hvorfor det dyrt. Fy faen så nice. Hette med innestøpt puke i nakken. Se, så praktisk. Åh, jeg oppfører meg som 14 her på sånne leketøysbutikker. Korvspesialist igjen. Are you ready for this? Are you ready for take off? Jo. Det er jeg. Oh my god. Jeg må ha sånn kurve. Yep. Skal handle 2 for 60. Skal jeg gjøre det? Skal jeg ikke gjøre det? Ja. Dime. Yes. Her har vi bare 100 kroner, liksom. I Norge hadde det kostet 280. Hvorfor koster alltid pistasjenøtter så sykt mye mer? Why? Hvorfor er det så dyrt med nøtter, liksom? Og den der med sea salt, den dark, ja, men fy faen hvor god den er. Men hvorfor er den sjokoladen så dyr? I don't get it. Maltesers. Det digg det. Det koster 75 kroner. Det skjer ikke. Det er så mye godt her. Hvorfor kjøper jeg så mye sjokolade? Men det her er til jeg flytter ut, sier vi. Åh, jævla reklame, hold kjeft. Turkisk pepper. Holy fuck, den var svær. That's what she said. Liker du ikke turkisk pepper? Ok, jeg tror jeg går til Liseberg i morgen. Vil ikke sitte sammen med bilsen en gang. Her har de Kina! Yep. Men sånn brus og sånn, skal vi ta det nå? Nå visste du hva jeg kjøpt. Vi skulle egentlig ikke til Sverige i dag. Jeg skulle bare ha snus. Altså... Og nå kjøpte vi ikke halvparten av det godteri vi skal kjøpe, så vi skal kjøpe mer godteri. Ok, først så kjøpte jeg Pringles Cheese and Onions. Og så kjøpte jeg en Pringles Hot and Spicy. 20 kroner per stikk. Så kjøpte jeg 2 snuser. Kjøpte jeg lakrisal, fordi det er det beste jeg vet i hele verden. Og så kjøpte jeg 2 dumle, fordi det var 2 for 60. Og da kjøper du dumle. Kjøpte jeg nøtter, fordi jeg vet ikke helt hvorfor. Dry Roasted Peanuts. Flavor with mild chili. Nam. Hot and sour, så det blir jo spennende. Så kjøpte jeg noe vi ikke har i Norge lenger. Kina! Og så kjøpte jeg så klart Dime. Og den siste ting, det er ikke godteri nå. Jeg kjøpte en ny lader til mobilen min. Se, det er så kult, det er sånn... Det er ikke plastikk, selv om det ser sånn ut. Det er liksom hardbarka tråd. Så dette kjøpte jeg i dag. 750 kroner. Nå skal vi grille. Glære meg. Jeg glemte å si at jeg hadde kjøpt sånne her også. Kina, du kjøpte ikke sånne. Skal vi ta sånn First impression. First impression. Sånn ser de ut. Skal vi smake? Litt for mye vaniljesmak. Han skåret her og kjøpte drone. Jeg vurderer ikke det samme selv når han sa 300 kroner. Jeg bare... I Norge heter ketchupen Idun, her i Sverige, i Sverige heter den Felix. Akkurat samme ketchupen, tror jeg skal dobbeltsjekke. Den tok en flip! Nei! Den la seg der og sov. Nei! Jeg skulle bare ta en dytt på fingeren, så rant det ut i hånda min, det var jo digg. Det er gul i land, nå ble det koselig her, du. Grillkos. Yummy, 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 I got snart pølse in my tummy. Hvorfor ser du så dømmende på meg, Michelle? Jeg er så lei det der nå. Du er så jævlig irriterende. Jeg har så lyst til å bare, av og til, jeg har så lyst til å bare... Hva gjør du da? Strupen din. Jeg klarte å begynne å spise. Pølsen er jo ikke engang på grillen, liksom, og jeg bare... Klar. Du gjør jo ikke sånn. Sånn gjør du. Grillmester Krokstad er på plass. Jeg Krokstad er jo en bitch. Men jeg er en ekte Krokstad. Jeg var før deg. Jeg kom ut før deg. Holy shit, det er skvatt. Jeg ler om du kjører den i et tre, og så blir den ødelagt. Det er kanskje ikke det er jævlig vondt, da. Jeg klarer ikke. Det er for spitt. Jeg kan ikke tråkke på panelovnen. Kan du det? Nei. Da går det ikke, for jeg får korte bein. Nå er det klart. Ja, det var ikke så smart. I'm so fucking ready for this shit. Fjern deg fra kameraet mitt.
Så dritt lett rundt ditt. Jeg gleder meg til å reise hjem. Ok, fint. Gleder meg til å se deg inn på det år. Skjønner at vi det for mye, for å si sånn. Sprøstekløk digg. Sprøstekløk digg. Sprøstekløk digg. Sprøstekløk så digg. Eli? Ja? Kim i dette rommet... Kim i dette rommet her ville vært en dårlig date. Dere er jo kjæreste med hverandre, da. Som hadde vært den verste daten, men jeg kjenner jo ikke deg så godt som jeg kjenner meg selv. Så derfor har vært den verste daten. Fordi at du kjenner meg. Ja, det betyr ikke at du er en bra date selv om jeg kjenner deg. Og hvis du skulle på meg. Det betyr ikke at du er en bra person selv om jeg kjenner deg. Og det er jeg ikke en bra person? Det har jeg heller aldri sagt. Det betyr ikke en bra person. Du er så høy på deg selv, Michelle, det er litt varmt. Hvorfor funker ikke de jævla lyset? Ok! Da skal jeg gjøre sånn, så får du den blendende følelsen hele tiden. Hvem som har vært den verste daten? Ja. I dette rommet. Meg. Jeg savet meg selv der. Hvorfor skal jeg få sånne spørsmål? Have you ever kissed someone of the same sex? Nei. Har du ikke? Jo, faktisk. Det var siste gang du gikk på en date. Siste gang jeg gikk på en date? Jeg vet ikke. Jeg vet hva faen, jeg husker ikke. Lenge siden. Lenge siden. Men hadde det spørsmålet her vært om en uke, så hadde jeg sagt recently. Recently. If you could be alone on an island with only one person, who would it be? Det må jo bli Michelle da. Ok, Nelly. Nå skal du si en fine ting. Nei, to fine ting. Om oss to. Åh! Vil du være med? Baba. Det regner, så jeg prøver. Michelle! Hvis du ikke klarer å si noe om rommet, så... Du har store pupper. Er det noe fint om meg? Ja. Hans Kåre er morsom. Du har bra humor. Og så har du bra musikksmak. Oi. Var det voldsomt? Jeg kommer til å dø. Ja, forstår du kommer til å dø. Nelly will stab you to death tonight! Med plastikkniv! Kanskje en pøvegger du? Ja da. Okay. Min ble hjerteinfarkt, for jeg spiser så mye godteri. Denne kan du gjøre. Okay. Putt tannkrem over hele trynet. Nei! Denne kan du gjøre. Og jul, det kan du. Men ikke krasje nå, da. Det er en liten plass, da. Jeg kommer til å slå bort det et eller annet, ikke sant? Det er jo ikke. Ja, greit. Det går ikke an, det er for liten plass. Vi får det til, da. Do an impression of someone else in the group. Nå ser du på meg! Ok, så jeg stopper. Stopp! Nei. Nei, men ikke gjør det. Da må du ta på flere, da. Tadadien og kolære. Dennis calling in the rain. Tadadadadadada. Here I call in the rain. Han hadde lastet ned en sånn autotune-app. Det er så sykt gøy. Bad. Nei. Hands. Feet. Ear. Yeah. Nose. Vagina. Tears. Dick. Butt. Crack. Yeah. Man boob. What? Walking down the street and looking at my arm. Goal. With my uncle. With my man boobs. With my uncle. With my uncle. A man boobs. Walking down the street with my uncle. Man boobs. Jingle, jingle, jingle. God natt. Lise Berg i morgen.